Hei, jeg tenkte jeg skulle lage en liten video der jeg forklarer prosessen min for å lage en booknook, fra selve boksa til innholdet i boksa. Først og fremst, en booknook er et internasjonalt fenomen der en lager en boks til å sette i en bokhylle eller en annen hylle, for å skape en egen liten vær inne i hylla, eller bare gi den hylla den ekstra lille piffen. På norsk så kan det kalles en bokhylleinsats, eller rett og slett en pynteboks. Her har jeg en booknook som er ferdig. Det er da en hobbithåle med hage og alt som hører til. Og denne boksa er da lyssatt både i selve boksa og også innvendig i hobbithåla. Denne boksa er laget spesielt til det formålet å være en booknook. Og en sånn boks kan være lyssatt eller ikke lyssatt. Og en kan også bruke forskjellige bokser, enten lage dem spesielt til formålet å være en booknook, eller så kan en bruke andre bokser en finner, på for eksempel bruktbutikker. Et annet eksempel på en booknook eller en pynteboks er her. Og det er en ramme som jeg fant på en lokal bruktbutikk. Og også alt innholdet i boksa er enten kjøpt på den bruktbutikken, eller så er det ting som er funnet i naturen, eller ting som faktisk skulle egentlig kastes. Og den her er da ikke lyssatt, som du ser. Så la oss begynne på den booknooken vi skal lage i denne videoen. Det er da en ny hobbithåle, men med et litt annet konsept enn den vi så på tidligere. Her har jeg kuttet ut bokser slik den skal se ut. Planen er å lage en liten bakke oppover. Derfor har jeg kappet til boksa med en helling der hobbithåla skal være midt i, oppover i bakken. Denne boksa vil ikke få lys, men vil kunne stå i en bokhylle der den sklir inn, for den vil ikke ha en boksform på den med låk og lignende. Her vil terrenget gå over hele boksa. Selve boksa er da laget av 3 plater. Den er da limt sammen, for så at jeg setter i et par spikere i alle kantene, bare for å forsterke den litt ekstra. Det er alltid lurt å la ene siden på en slik booknook være løs, sånn at du har tilgang til alt i boksa før man setter på den siste biten og gjør ferdig det innvendige. Det materialet jeg bruker for å lage landskap, terreng eller større ting er noe som heter XPS, eller ekstrudert polystyren. Det er en form for isolasjon jeg kan kjøpe på bygg- eller håndverksforretninger. Det viktige er at den bruker det som heter XPS, og ikke EPS. EPS er isopor, slik du er vant med det. Den kommer ofte som innpakning til større produkt. Og den er laget av små kuler med isopor som er presset eller limt sammen til en plate. XPS er flytende når det blir laget. Derfor har ikke den de små kulene som EPS har, og vil derfor være lettere å skjære til i de formene du vil ha, og utsiden vil også være glattere. Så, da skal jeg skjære til terrenget til boksa. Som dere så kappet jeg av litt ekstra på boksa, på treplatene, for å få den til å gå litt jevnere bakover. Det var fordi at den ble rett og slett litt for bratt når jeg saget den til på banesag, så da brukte jeg rett og slett en slik for å kappe av de ekstra små bitene. Da har jeg skjert til å lage klart landskapet i boksa og de store formene.
Det har jeg limt ned med en enkel limpistol. Det er viktig å bruke det som heter en low heat, eller lavvarme limpistol, så ikke isoporen eller XP-skummet smelter. Dersom det smelter, så vil det komme avgasser som er veldig farlige, som du absolutt ikke vil ha i deg. Men uansett så er det alltid viktig å verneutstyr i nærheten når det trengs, enten maske eller respirator, og et skikkelig par med vernebriller. Så nå skal jeg legge et tynt lag med sparkel på toppen av terrenget for å glatte ut litt de siste hålene i boksen, og også for å jamne ut litt hele utseendet. Jeg bruker det som heter lett sparkel, men man kan bruke helt vanlig veggsparkel som kommer i bøtte. Da har jeg lagt på et tynt lag med sparkel, og det har jeg fått tørka. Så det som gjenstår på den nå er grunnfargene på terrenget. Dere ser også at jeg har laget ferdig fronten på hobbithåla. Og et lite tips når man lager til slikt som det her, er for å få ting til å se naturlig ut, for å få tre til å se ut som tre, eller stein til å se ut som stein, så er det lettest å bruke tre eller stein. Så treverket her nå er laget av balsatre, og det skal jeg lakke med en lakkbeis. Så vil det se helt naturlig ut. Da har jeg malet grunnfargen på både bokser og landskapet på hobbithåla. Jeg valgte en mahognybrun farge på utsiden av boksen, og også på fronten, på døra og på bjelkene. Jeg skal friske dem opp litt med en lysere brun farge utenpå igjen, og også male veggen en litt annen farge, sånn den skiller seg litt mer ut. Jeg skal også male en lysere brunfarge på landskapet før jeg begynner med vegetasjon. Da har jeg fått malet grunnfargen og fått tørka det på hobbithula. Fronten er ferdig, som dere ser. Der er malet litt lysere farge på selve veggen. Døra er ferdig med dørhåndtak, og bjelkene er ferdige. Så nå gjenstår det å legge til vegetasjon, så jeg skal ha gras og litt tre og buske på toppen. Jeg skal ha en sti fra døra og ned til enden av boksa, og et lite blomsterbed, tenkte jeg, på utsiden her. Da er jeg ferdig med booknooken, hobbithåla. Veldig fornøyd med resultatet. Fått på alle busker, gras er på, bakken er på, små steiner er på. Så nå er det bare å vente på at limen skal tørke. Men der er den da. Så får vi håpe dere likte det.